Hei, det Rune Fardal på en fredag, er det vel i dag, kveld. Har jo hatt noen sendinger tidligere i dag, men nå tikket det inn et svar fra Høyesterett. Norges Høyesterett, som sikkert mange har fått med seg, så blir jo jeg pålagt å betale psykolog Willoch 50 000 pluss saksomkostninger på 250 000, rundt 300 og et eller annet til sammen til han Carl Bore. Fordi jeg hadde gjengitt hva Aftenposten skrev om den her svindleren, psykolog Willoch. Blant annet Allah-saken, hvor hun da fikk så det holdt fra Rettsmedisinske kommisjon om den der mølet av en sakkyndigrapport hun hadde laget. Men hun saksøkte meg da, og så mente hun skulle ha erstatning, og så fikk hun det i Oslo tingrett. Og så gikk Carl Bore etter min kone den gang, i 2019, og påstod at nei, Rune Fardal eier i hvert fall halvparten av huset, så nå skal vi ta huset hennes. Det var ikke namsmannen helt enig i, og så anket han til tingretten i Bergen her, rottereier uten like, og fikk medhold. Jo, jeg heide plutselig halvparten av min den gang kones hus. Selv om det forelå en dom helt tilbake fra 2004 som sa at det var hennes, og hun hadde betalt alt på den. Så de ble anket til lagmannsretten, og der tapte Bore så det sang etter. Og nå kom svaret fra Høyesterett. Beslutning. Han hadde jo da anket lagmannsretten til Høyesterett. Slutning. Anken nektes fremmet. Det betyr at denne her Carl Bore har påført psykolog Willoch over en halv million i advokatutgifter. Sine egne og min og min nå ekskones advokat. Så det ble en dyr fornøyelse å finne ut noe som var helt åpenbart. Men det har jo kostet da. Min kone tok ut skilsmisse her rett før i fjor. Og hun dro jo tilbake til Thailand her i vinter. Så jeg har ikke sett så mye til henne. Bodd litt her og litt der, og så har jeg fått bo litt i huset hennes da, siden hun ikke er her. Siden vi har en datter sammen. Men nå som denne er klar, så vil vi anta at hun kommer til å selge huset sitt. Så da får vi finne et billig, ja, et eller annet. Så hvis noen har noen gode ideer, så send meg en melding. Men slik gikk det også med Carl Bore da, og psykolog Willoch, den største svindleren av psykologer, du kan tenke deg. Rettsmedisinske kommisjonen slakta henne. I Allah-saken så krevde tingretten at hun skulle betale tilbake forskuddet, for den rapporten holdt jo ikke vann i hele tatt. Og det falt jo tungt for brystet da, og hun er jo en dame som flyr rundt og slenger diagnoser på hvermannsen, for å si det mildt. Men hun er jo ferdig, og Carl Bore skal det ikke bli så veldig mye god omtale om fremover, for jeg har mye opptak fra disse sakene. Og hvordan han opptrer i retten, det skal dere få høre mer om senere, for det er kynisk, det er empatiløst, totalt. Det skal få broderes ut, trust me. Jeg har ventet nå til saken er ferdig. Men han skal ikke bli altså godt rykte på seg, hverken han eller Willoch. Så sånn endte den saken. Vi vinner til slutt, men det koster å stå i det. Så noen ganger så kan man jo spørre seg, er prisen for høy? Fordi man tenker jo litt, hva gir det liksom? Jeg føler jo at jeg kan hjelpe mange, men det har jo sin pris. Anyway, Carl Bore tapte så det suste. Og psykolog Willoch må ut med i hvert fall over en halv million i advokatutgifter. I lagmannsretten så krevde de jo over 300 000 fra meg.
Det må hun betale selv. Og så kommer alle våre advokater i tillegg. Så sånn endte det. Så ja, mange tanker som går gjennom hodet. Man blir jo litt... På mange måter så blir man jo litt ensom egentlig. Selv om man omgås veldig mange. Så ja, interessant. Vi får håpe det blir bra vær i morgen, så det er noe positivt å se frem til. Ok, folkens, alle sammen der ute, hold trykket oppe. Norsk barnevern er totalhavari. Og noen sånne jappeadvokater som Carl Bore og svindlere, som denne psykologen Willock, de må bare komme så mye de vil. Jeg har ingenting. Jeg er ikke nål av veggen, aldri gjort det. Og nå er det ingen de kan ødelegge for. Så nå er det min tur. Det kommer ikke til å bli pent, for å si det sånn, med de opplysningene jeg nå sitter på. Og det blir ikke pent for barnevernet fremover heller, fordi nå som denne her Senja-dommen kom, så vil jo den, jeg tipper den blir anket, kanskje fra begge parter, men det lagmannsretten sier der, det er jo egentlig kjent just, men den har poengtert det litt. Så uansett hva Høyesterett måtte komme til, så gjelder EMDs premisser og de tidligere dommene, disse tre dommene i Storkammeret i Norge i Høyesterett, de gjelder. Sånn at disse opplysningene har vel bare lagmannsretten i den saken fått poengtert enda mer. Og det betyr at de skal effektueres prompte. Jeg sitter nå på opplysninger om Alver barnevern, som har høyst sannsynlig forfalsket en bekymringsmelding for å skyve foreldrenes bistandsperson ut, fordi denne avslørte at barnevernet løy. Det skal bli stygt, folkens, det skal bli stygt. Men jeg pleier ikke å reagere med en gang. Jeg venter til emosjonen har landet, og så går vi taktisk til verks, for det er noen barnevernssjefer og barneavdelingsledere oppe i Alver kommune som ikke skal få jobbe der så veldig mye lenger. Det er helt sikkert. Anyway, folkens. Tap for Carl Bore og Willock i Høyesterett. Og da er de ferdige. Og så er det bare å trøkke på fremover. Og vi får håpe at vi har støtte hos dere der ute, for noen ganger kan det være litt tøft å stå i det. Men det er klart, noen ganger så får jeg en klem av folk som gjør at det blir verdt å stå i det, for å si det enkelt. Ok, folkens. Så langt for i dag. Det var en tredje sendingen i dag. Nå blir det å tenke litt på neste strategiske steg videre. Alver barnevern skal til pers. De har løyet og svindlet så jævlig at jeg har ikke ord. Denne her Carl Bore skal til pers. Han skal ikke få lov å ha omdømmet sitt veldig lenge. Psykolog Willock skal vi nok bla opp hva hun har drevet med, for de som ikke vet det. Vi kommer til å gå hardere til verks. Det er helt tydelig at norsk barnevern styres av krefter som ikke vil barn vel. Det finnes masse gode folk der. Jeg har møtt mange av dem. Men det er så mange råtne epler, og det forgrener seg helt inn i departementet. Bufdir. Altså, så mye devkjøtt. Hva gjør alle disse papirflytterne der inne når de er ute? Man trenger folk til å snakke med barn, så vi slipper sånne tragedier som vi hadde nede i Mysen. Det må store omveltninger til. Det må todeles. Det er en hjelpedel. Og så må det være en retten kan ta seg av de andre. Der hvor barn må flyttes. Men ikke sånn som det holder på nå. For nå er det er rett og slett en svineri det som pågår. Og det skal avsløres for fullt. Og når du ikke har noe å tape, da blir du farlig. Trust me. Så stå for, folkens, hold trykket oppe, og de som kan, prøv å støtte familiekanalen. Vi trenger å komme rundt enda flere steder. Det er mange som sliter med saker. Jeg fikk
senest i går en melding om at det var en som beskrev at det var leit at hun ikke kunne klare å få brakt meg opp dit hun var. Hun mistet 3 barn. Jeg tror nok mange sånne saker kunne endt annerledes hvis de får med seg folk som ikke er redd for barnevernet og kjenner loven. Og det skal ikke stå på penger liksom. Men det koster å få flytte seg rundt i Norge. Sånn er det bare. Ok, folkens, hold trykket oppe. Støtt familiekanalen med en gave hvis dere kan, og så fortsetter vi krigen mot det ubarmhjertige delene av norsk barnevern og de som står bak. Ha en flott kveld, og ja, hvis det er noen som har noen grillgreier i helgen i nærheten av Bergen, så gi meg et tips, så kanskje jeg dukker opp. Ha det bra!